Det er den bråkebøtta her. Du er jo normalt. Du er alle steder det er mulig for deg som bråker. Du er normalt en oppegående mann. Sant, men... Synes du det er for langt? Nei, jeg skal ha et punkt av deg, for du må ta opp i Stortinget en sak for meg, og det er at 300 millioner mangler jeg i oljevernet. Og du er faktisk en talende skar, og en ganske oppgående fyr, og jeg tror faktisk at... Og det er fine sitt. Ja, når ikke han har fiskepuddingen kom. Når ikke fiskepuddingen kom. Så er det du som må lide. Ja, men det blir...